Ja, ja, Chris. Toget går, men julen består. Det helt riktig. Toget går. Nå det runde 8. Nei, jeg tror det runde 9 nå. Runde 9. Velkommen, toget. Heia, heia. Det veldig bra. Nå skal vi skru av toget borti her. Der. Oi, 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 oi. Det rakk så vidt der. Ja, veldig bra, veldig bra. En runde til. Det tror jeg kanskje vi skal ta i morgen. Men hjertelig velkommen til 9. desember. Da er vi i gang. Da er vi i gang. I dag så skal vi selvfølgelig ha en spennende konkurranse med hønene dine. Ja, i dag er de helt klare. Ja, unntatt de har glemt en ting. Hva er det? De vet ikke hva de skal gjøre. Aha, så de er med andre ord ikke helt klare, men nesten. Ja, veldig bra. Da kan du stikke bort dit, mens vi viser jakten på Jesus. Og nå har det skjedd noe med han romerske soldaten. Fordi, ja, jeg vil ikke røpe alt, men de har fått høre om denne karavanen, disse vismennene. Og han, kongen, han er litt av en luring. Følg med nå. Se der, ja. Dette ser ut som et skjulested for noen skurker. Med sauebæsj og greier opp. Nei! Var det der igjen, ja? Her tror jeg det er gått en karavane også. Vet dere hva? Den karavanen, den har vært innom kong Herodes. Og så sa de jammen at de er på leit etter en ny konge. Da later Herodes som alt var greit og sa, ja, finn han kongen og fortell meg hvor han er. Fordi da kan vi nemlig dra dit og gjøre enda på den nye kongen. Det er riktig. Så nå gjelder det å følge godt med. Han første er Romi. Vi må huske gaven din. Hva sa du? Ja, den ja. Ja, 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 takk. Dere skal få en gave i dag også. Hva det her er for noe, det skal vi finne ut etter hvert. I dag skal vi bruke blå. Skal jeg gå? Nei, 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 blå skal vi bruke. Blå, ja, i dag skal hønene tegne med blå farge. Veldig bra. I hvert fall så skal vi ha en bibelhistorie for å lære litt mer. Og nå har jeg jo sagt til dere at nå skal vi lære litt mer om det som Jesus faktisk gjorde da han gikk rundt på jorden. Og da skal vi åpne luke 9. Her, vet du, er det et lite ark. Vi ser om vi kan åpne her. Brette opp. Oi, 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 hva er dette her for noe? Her tror jeg vi ser Jesus, noen svære krukker, og en mann som øser vann oppi. Hva kan det være for noe? La oss høre dagens bibelhistorie. Dagens bibelhistorie. Jesus kan gjøre ting som ingen andre kan. Jesus hadde fått seg flere elever, såkalte disipler, og sammen med dem og hans mor Maria ble de bedt til et bryllup i Kana. Maria, Jesus sin mor, gikk til Jesus og sa, «De har ikke mer vin.» Jesus svarte, «Min tid er ikke kommet.» Men Maria gikk til tjenerne og sa, «Gjør det som Jesus sier til dere.» På stedet sto det 6 store vannkrukker som jødene pleide å bruke for å vise at de ville være rene for Gud. Jesus sa til tjenerne, «Fyll disse karene med vann, helt til toppen!» Og tjenerne gjorde det så. Jesus sa til tjenerne, «Øs nå opp litt av dette vannet, ta det med til kjøkkensjefen og la ham få smake.» Tjenerne tok med litt av krukket med dette vannet til kjøkkensjefen. Han visste ikke hva som hadde skjedd. Han smakte på det og snudde seg overrasket til brudgommen. «Si meg, de fleste som jeg jobber for, pleier å ta den gode vinen først, og så kun den dårlige til slutt. Men du har spart den beste vinen til nå.» Da Jesus sine disipler skjønte at Jesus hadde gjort om vann til vin, trodde de på han. Dette var Jesus sitt første under, og han viste at han var Guds sønn. Ja, hvordan gikk det med hønene? Ikke så veldig greit. Hvorfor ikke det? Fordi de tegner noe som de ikke vet hva er. Som de ikke vet hva er. De har ikke noe sånt. Høner har ikke noe sånt. I blått. Ikke i grått. Nei, da skal vi se hva hønene tegner for oss i dag. Vær så god, høner. Pak, pak. Pak, pak, pak.
Du, dette var ikke så lett. Men veldig artig. Ja, men hva var den der siste greia på slutten der? Som ikke hønen har. Kan ikke du tegne? Du, vet du hva? Jeg skal tegne, og så skal vi vise i sakte film, og så skal vi finne ut litt mer. Da snurrer vi hønene i sakte film. Hvorfor vi feirer jul? For Jesus trenger på kaffe. Nå synes jeg du skal pakke opp. Nå skal jeg pakke opp før vi har juleverste, og da blir det litt. Veldig spennende, veldig spennende. Se litt hva det er som er oppi her. Det er til deg, Chris. Ja, er det pynt? Er det pynt? Jeg vet ikke, jeg kan bare ta en titt. Her er det en eske, dere. Se hva som er oppi her. Oi, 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 en mann med skjegg og... Ta-da! Skjeggpynt. Skjeggpynt, gitt. Da blir du som et juletre. Ja, da er det jul. Ja, jeg skulle jo pakke inn julen. Du skulle jo pakke inn julen, men vi får se om det lykkes. Jeg skal prøve å ta på meg dette her, og så ses vi etterpå. Men først skal vi ha et lite juleverste. Vær så god. Nå er det på tide å skifte gir. Nå blir det skikkelig juleverste i dag. Jeg er møbelsnekker, og nå må vi jo snekkere nå også. Og det vi skal lage er rett og slett et fuglebrett. Det vi trenger er da noen plankebiter. Så det viktige med de bitene er at du har en stor en, som er taket. Så har du to mindre biter, som må være akkurat like lange, som er vegga. Og så har du det som er gulvet som ligger helt nederst. Det du begynner med da, det er å forebore noen høler. Viktig forebore. For da er det mye lettere å skru. Da gjør vi slik. Og så kan vi begynne allerede nå og sette det sammen. Der er det noen cirka. Kan være greit å ha bitte litt lim oppi. Det er ikke helt nødvendig, men en stripe lim kan være greit. Pass på at hjørnet sitter greit. Skru er klar. Hvis det er flere, så kan det være veldig kjekt, men det går an å gjøre det alene, fordi fuglene bryr seg mest om det som er oppi. Og ikke akkurat hvordan det ser ut. Så der, det er det som henger opp under. Altså nå gjelder det da å feste det taket oppå, for da ramler ikke så mye snø ned i.
det som vi da legger ut til fuglene, sånn at de kan få seg litt vintermat. Her er det veldig greit å bare merke av hvor skruhullet skal være, enten ved øyemål eller ved at du bare ser over slik og lager deg noen merke med enten skrue eller blyant, slik at du slipper å bomme på akkurat det. Se der, fuglebrett. Henges opp, så har du litt fuglemat til å ha opp inni her. Og da blir det en glad gjeng du kan få se utenfor vinduet ditt. Alltid vakkert å se på det som Gud har skapt. Ja, dere, da har jeg fått på meg litt julepynt til Øysteins store glede. Han allerede ruslet av gårde for å høre med hønene om de har lyst til å bo i en sånn fuglekasse. Jeg tror kanskje ikke det. Men i dag så hadde vi jo denne historien hvor Jesus lager om vann til vin. Og nå skjønner vi litt mer om hvorfor vi lager julekalender, for at Jesus er ikke bare det mest fantastiske mennesket som har levd, men han er også noe mer. Hva det er, det skal vi finne ut stadig vekk. Med en ny historie i morgen. Takk for nå.